Hei, og velkommen til Boligsnakk, en podcast fra Boligmappa. Jeg heter Eirik. Jeg heter Joakim. Og I dag har vi med oss en veldig kul og dyktig fyr I studio. Ja, en litt annerledes stemme, vil du ikke si det? Og absolutt. Han blir ofte omtalt som en som går litt sin egne veier. Ja. I hvert fall I den gjengen av folk som han en del av. Definitivt. Dagens gjest jo rett og slett en av Norges fremste og mest kjente økonomikommentatorer. Kjent for uttalelser og vurderinger som ofte skiller seg litt fra disse andre såkalte sjeføkonomer, som noe mange banker og andre institusjoner har. Kjent for sitater som «Å sette opp renta for å dempe inflasjonen som å fise I skjørtet». også forfatter, også bak Norges kanskje eneste selvboligbiografi. Ja. Hjertelig velkommen, Jan Ludvig Andreasen. Tusen takk. Så hyggelig at du kunne komme hit til oss I Boligsnakk. Ja, veldig overstrømmende intro dette her, så jeg føler meg begæret. Du skriver, og du nevnte jo på vei inn at du skriver på en bok akkurat nå. Du kan nesten starte med det, I og med at vi introduserte deg som forfatter. Mm. Hva gjør du nå? Nei, så den kommer nå neste uke faktisk. Det en bok om finansielle kriser fra Christopher Columbus og fram til I dag. Og så det en viss rød tråd der, men det også skrevet litt I eventyrformat, som heter Finansielle eventyr. Ja. Og meningen da at den selvfølgelig ikke dekker alle kriser og opptur og nedtur vi har hatt I de årene, noen utvalgte. Det også slik at den kan leses I sammenheng, men også stykkevis og delt, som et godt eventyr kan. Og så har den en noe mer fabulerende skriftlig format, da. Sånn at det skal være en god historie, først og fremst som jeg serverer, som forhåpentligvis folk kan lære noe av. Og jeg tror faktisk at hvis man leser den boka, så vil man endre litt oppfatning på mye og mangt. Og spesielt perspektivet på disse her opp- og nedturene vi har. Jeg har hørt flere eksperter mene at du nesten kan se disse krisene komme, fordi de følger et visst mønster. Nå sitter jo du på dette fra Christopher Columbus sin tid. Har du ser du noen mønster? Stemmer det? Nei, ja, det mønstre, men det mer... Jeg tror du kan fort finne også veldig så mye som skiller, som forener. Og det jeg tror, et par ting da, det jo at med disse krisene da, så kommer det jo gjerne etter en opptur. Og du vet, økonomi læren om bruk av knappe ressurser. Det å økonomisere. Problemet når du har for mye penger, at du har ikke noen retningslinjer I økonomien. Altså du begynner å gjøre tullete ting fordi du har for mye penger. Det litt sånn å være på vidda uten kompass og kart. Du begynner å virre litt rundt omkring. Du vet ikke helt hva du skal gjøre. Og så gjør du mye rart, da. Og så blir det krise. Men da vet du nøyaktig hva du skal gjøre. Spinke, spare, jobbe hardere, rydde opp, og så videre. Så I en viss forstand så det noe veldig allmennmenneskelig I dette. Det andre at de fleste opp- og nedturer bare humper I veien mot mer gyllene tider. Det noen som virkelig utraderer samfunn. Mm. Men det veldig mye sånn at hvis du tar boligmarkedet, da, så enhver topp I Norge tidligere I år jo prisene mye lavere enn de I dag. Så det jo egentlig historien for en boliginvestor. Da. Det jo egentlig å klare å sitte igjennom som en stigningsrate som vi har hatt I senere år på rundt 5% pro anno, så vil boligen din stige med, vil doble seg da, på 14-15 år. Og så skal vi si, åh, det ikke alltid det skjer og sånn, men det tar 20 år da, eller 25. Men normal rate at boligen din dobler seg hvert 15 år. Og da skal man, så jeg tror liksom hele fokus på disse krisene det litt overdramatiserende. Ja. Og det veldig naturlig at de kommer egentlig, nettopp fordi når folk har for mye penger, så gjør man mye rart. Ja, ikke sant? Det lønner seg å investere I bolig.
Det kommer man liksom ikke utenom. Ja, det ikke det samme, fordi det kan være sånn som nå, en såpass høy rente på rundt, mange kan betale 6-7-8% på boliglånet sitt, og jeg den mest optimistiske prognosgiver der ute på boligprisene, og jeg minner det en ark, så står det 4,5 for I år. Men det til forskjell, good news. Ja, ja og de, men det krever liksom desember over desember på cirka 12. Men vi på god vei dit, altså. Så ja. det ser ut til å bli at den går inn. Ja. Så, ja, det men heller ikke det. Når jeg lavde I prognose, så trodde jeg ikke det var noe veldig heroisk, selv om jeg ligger langt, langt over alle andre. Ja. Det jo fordi jeg bare sa at, ok, sett I forhold til 2016 da, hvor mye har lønnsveksten vært? Hvor mye har boligprisen steget og hva skal til for at det gapet lukkes og det cirka 10-15% så det var ikke noe veldig stor regnejobb og det var heller ikke noe veldig heroisk prognose følte jeg Nei. Jeg var faktisk litt overrasket over alle andre lå så lavt Vi får ringe oss før neste krise så kan vi binde renta den har gått opp det kunne godt noen har sagt det tidligere ja Nei, vi skal tilbake, kommer tilbake til tida vi lever I akkurat nå, og litt spådommer om fremtiden. Men din stilling også sjeføkonom. Sjeføkonom I Eika-gruppen og aktiv eiendomsmegling. Vi prøver å få litt mer sprut I det da. Ja, det stemmer. Aktiv eiendomsmegling har jo kommet I mange formater, men har vokst veldig til å bli en landstekkende kjede, og jeg synes det artig å ha en sånn galjonsfigur eller maskott som med på laget, og det føler jeg masse veldig beæret for da. Stilig. Og du jo da samfunnsøkonom ja. I Bonn, og for de som ikke vet det, hva skiller en samfunnsøkonom fra en ordinær økonom? Ja, altså en siviløkonom, han kan lese regnskap, en samfunnsøkonom, han bare sitter og rører I kaffegruten. Neida, men det jo litt sånn da, at bedriftsøkonomi dreier seg veldig mye om å få bedrifter til å gå godt. Samfunnsøkonomi dreier litt mer helhetsperspektivet på hva gjør et godt samfunn. Og igjen så vi litt tilbake til... tror jeg på vei inn I en sånn vanskelig situasjon, fordi nå har vi mer enn nok penger. Og det en veldig vanskelig situasjon for både disse samfunnsøkonomene og for politikerne som skal prioritere, fordi vi har jo nok penger, altså hva det vi... Det liksom, alt blir liksom litt sånn... Jeg fikk spørsmål om hun en dama som vant 1,3 milliarder kroner. Ja. Hvis nok en godt voksen dame på Romerike. Ja. Så hvis hun kjøper en Mercedes... og krasjer den, og går inn I butikker I morgen og kjøper en ny en, og fortsetter med det hele livet, så klarer hun ikke å bruke opp penger. Så det liksom, og det litt den, det jeg sier, det veldig vanskelig nå for politikerne, fordi de har for mye penger. Og folk vet det, og så skal de forklare at, ja, men vi klarer ikke å dekke alle behov, skolen vår for dårlig, og trygden for lave, og lønna for lav, og Vi får ikke til. Og det en kjempeutfordring for den sittende regjeringen. Ja, forsvaret vil da ruste opp litt. Forsvaret skal ruste opp. Og da kommer det jo etter alt tilbake igjen til de store finanskrisene. Det når pengerikeligheten varer nok, lenge nok til at folk virkelig mister helt fotfest I livet. Selger bondegårdene sine og begynner å gamble på børsen og... dropper å gjøre fornuftige ting og ta utdanning og hele samfunnet blir sånn spekulasjonsmiljø. Sånn store økonom Keynes sa det, så det aldri noe problem å spekulere over næringslivets skjebne. Men når næringslivet blir spekulasjon, da har du et problem. Og det jo fort sånn det blir da. Det en sånn underliggende tanke I politikken og I samfunnsutviklingen dette her med en evig økonomisk vekst man skal alltid ha det litt bedre neste år enn det man hadde I år og med fokus på kjøpekraft og vi står jo snart midt opp I en
lønnsspagat, sikkert som det blir, yeah. når man skal forhandle. Du av den oppfatningen av at dette evige økonomisk vekst målet, ikke nødvendigvis det vi bestrekker oss til? Ja og nei. Så poenget her at selvfølgelig det avhenger av BNP, avhengig av antall innbyggere. Så for eksempel Japan har ikke hatt noe økonomisk vekst på 20 år, fordi de har hatt nedgang i folketallet. Men økningen i BNP per capita har vært ganske god. Så Japan ikke noe sånn kriseland og gått av dundas eller noe sånt. Det bare rett og slett, vi måler ting litt feil når vi diskuterer Japans skjebne. Så BNP per capita, kommer den da til å stige til evig tid? Og det heller ikke sikkert. Det avhenger litt av hva slags ønsker og prioriteringer folk gjør. Så for eksempel, det kan godt være at veldig av våre barn vil bytte ut 10% lavere levestandard mot mer fritid. Og det også helt greit. Sånn at det... Men i ett og alt så tror jeg vi skal tenke oss at det en iboende drivkraft hos mennesker at de ønsker å få det bedre. Og så disse BNP-målene, de klarer ikke å fange det helt opp da. Og det kan jo hende at våre barn tar ut mer av deres formuesøkninger da, i form av å jobbe mindre. Og da får vi ikke noe BNP-vekst. Men det kan være helt greit det. Rike mennesker jobber ikke så mye. Som er fattig. Og du ser også i Norge at min far da, han jobbet lørdager på 70-tallet. Ikke sant? Og folk sleit seg helt ut på jobben. Tungt skiftarbeid og gud vet hva. Og jo rikere vi blir, jo mindre har vi lyst til å gjøre det. Så noe av den der nedgangen i økonomisk vekst vi ser nå er egentlig livsstilsbasert. Ja. Og det helt greit. Men jeg tror at folk ønsker liksom å ha det bedre, leve bedre enn foreldregenerasjonen gjorde. Den der liksom iboende. Og da, din far, han var jo i Norges Bank. Ja. Ikke sant? Som ganske høyt oppe der. Ja, så det var en veldig fin tid. Og det var jo, må jo si litt om det å arbeide da, at jeg tror du kommer til å ha tre grupper av mennesker i Norge nå, fremover. Det de som bare slår ut med hendene og sier jeg har fukket til noe, og så går de på en eller annen tryd. Og så har du de som de fleste av oss andre jobber normalt. Og så har du de som brenner oljelampen ved midnatt i forsøk på å bli noe stort og flott. Du er fiolinspiller, du ønsker å bli en ny Erling Braut Haaland, eller å bli en god samfunnsøkonom. Og for min far da, så han kom... bare for å ta den historien, for den litt god da, og det jo at han var en sånn disippel, eller protesjé av Erik Brofoss, den store samfunnsbygger, som nå ute med en fersk biografi om Erik Brofoss da. Og det har kommet nå i disse dager. Og det er sånn, nå er Einar Gerhardsens høyre hånd. Da han var sentralbanksjef, så satt fatteren dag litt over tid, og så kom sjefen inn, ikke sant? Og det er jo store ting. Og så sa han til fatteren, Knut, har du lyst til å reise til Washington og jobbe i IMF? Men jeg kan jo ikke et ord engelsk, så. Nettopp derfor. Så derfor har vi sendt dit. Så da kom han dit for å... Du kan tenke deg hvor tungt det å jobbe i engelsk når det veldig dårlig i det, og engelskmenn og de andre, de jobber halvparten av hva han gjorde. Og så i tillegg så hadde de noen pussy greier. Hvis dere har sett Mad Men, så var det dette 60-tallet, ja. Så man hadde sånne 3 martini lunches. Og fatteren drakk ikke alkohol, men han måtte være med på det der for å være en av gutta. Så han var jo totally wasted etter lunsj. Og så sove da og bli edru igjen, og så jobbe til klokka 8 om kvelden, og så kunne kjøre hjem og spise middag. Er det så kjempegøy? Ja, jeg vet ikke. Men, så han gjorde ikke noe annet enn å jobbe. Han jobbet livet av seg. Men rett før han døde, så sa han det at det var det lykkeligste året av livet hans. Ja.
Og jeg har ofte tenkt på det, fordi jeg sånn arbeiderpartimann, å regulere arbeidstid og passe på ingen jobber i overtid og alle greiene der. Du litt forsiktig med det greiene der, for det mange som har lyst til å bli verdens beste fiolinspiller i den nye Erling Braut Haaland, eller bare har lyst til å bli en av gutta med dårlige forutsetninger og trenger å jobbe litt som, trenger å brenne oljelampen ved midnatt. Ikke sant? Godt poeng. Ja, ja. Nei, det jo en del av de, man møter jo på de arbeidslivet selv, at liksom, det jobben som gjør dem glad. Ja, og det, så jeg, og jeg tror det, det her, ikke sant, i fremtiden, så rike som vi kommer til å bli, så kommer folk til å jobbe litt hva de vil, hva de ønsker. Og det må de også få mulighet til. Gi meg tre martini til lunsj, så skal jeg jobbe til 10 hver dag. Jeg er ikke det den står på. Jeg sa tre barn. Vi må snakke litt om ståa akkurat nå. Det er jo dyrtid, og inflasjonen er relativt høy, og i hvert fall to av dere rundt bordet her har store boliglån og kjenner det godt. Hva er din take på ståa nå og tida fremover? Ja, så der igjen er jeg veldig sånn tverr i forhold til de generelle makroøkonomene og meldingene fra Norges Bank og Finansdepartementet. Og bakgrunnen for det er at i forhold til vår nasjonalinntekt, så sparer vi halvparten. Halvparten spares opp. Altså andre land ligger på 30-40%. Det er ingen som ligger på 40. Ligger på 30%. Portugal ligger på 20. USA ligger på 20. Så det er veldig høy sparerate. Også på toppen av det har vi stor verdistigning på de sparemidlene våre, fordi det er hovedsak puttet i utenlandske aksjefond. Så jeg har kalt denne krisen vi er gjennom nå veldig unødvendig og midlertidig. Og så har jeg gitt det sparket da, til mine venner i Arbeiderpartiet. Enten så tar dere sammen og bruker mer penger, la folk få bedre råd, eller så er dere ute av regjeringskontoren i 2025, og dere kommer ikke tilbake. Fordi nå er vi på vei mot 8 gode år hvor vi skal bruke masse oljepenger, og folk skal få vesentlig høyere levestandarden, fordi disse to årene her var helt unødvendige. Så jeg begynte jo å jobbe i oljefondet i 1998. Da var vi liksom 170-80 milliarder kroner, og vi følte det var veldig sånn stort ansvar å ta vare på landets arvesølv. Når Jens Stoltenberg var statsminister, så sa han, på krise 2009, slapp av, kjære landsmenn, vi har 2500 milliarder. Så var jeg i Arendal i 2021, og så sa jeg, vet du hva, vi har jo så mye penger, det kan jo ikke bli noe krise nå. Men da var det jo, å nei, og konkurransevne, og vi må satse på industri, og det var mye å bygge veier og broer, og alt det greiene der. Veldig sånn der pussig, sånn der lengsel tilbake til da Norge var et utviklingsland. Ja. Eneste land jeg vet om som driver på noe lignende er det kommunistiske Kina. Altså, det er helt aparte, den her greia. Et yndlingseksempel er den Sørfold i Nordland. En veldig grisgrendt kommune, 1800 innbyggere, og for øvrig en forferdelig tragedie der, en sønn som drepte foreldrene sine og søstre. Og tunnelene der er ikke bra nok, så de skal bruke 7 milliarder, altså 4 millioner per innbygger, på å få bedre tunneler, så folk kan kjøre raskere gjennom den kommunen. Og det er distriktsutvikling i Norge. Altså, du kan jo ikke få det mer meningsløst. Om du prøver. Og dette her er liksom regjeringens store slag... mål, altså. Det her er, og det er jo det er så mye sånt. Som er bare tull og tøys. Eller samfunnsskadelig, eller miljøskadelig. Altså, hvordan de har rotet seg bort i alt dette her, når de kunne ha brukt de penger på å hjelpe folk for bedre råd. Og mot dyrtid har jeg foreslått fjerne matmomsen. Men da er det klart, da må du ta vekk serveringsmomsen også, for det kan ikke være sånn at hvis du går på meny da, og så kjøper du en pakke med fiskekaker, så skal du slippe matmoms, mens når du får den varme opp, så skal du betale for det. Så det er greit. Men det er, ikke sant,
det 30 milliarder. Og så har jeg sagt til Rødt og S og sånn, jeg flyr forbannet for Norges Bank hever renta. Ja, det kan du gjøre noe med. Det bare hever rentefradraget. Proratisk. Mm. Sånn at renta etter skatt blir den samme eller lavere enn den ville. Mm. Men nei, da, nei, holde denne budsjettbalansen, vi må spare så mye og sånn. Og det, det blir stadig mer absurd. Så ved årsskiftet, så... Nei, nasjonalbudsjettet ble lagt frem, så trodde man at vi skulle få sånn 14 000 milliarder eller noe sånt ved årsskiftet. Nå det 15 007. Mm. Og selvfølgelig da, nå, dette kan jo ikke vare, og det liksom ikke måte på hvor nå skal det snart krekke og sånn. Men dette her oljefondet, det har aldri økt så mye som det har gjort i januar og februar i år. Nye 1000 milliarder. Mm. Nå det noe veldig spesielle forhold bak dette her, så jeg litt ambivalent med å snakke om det, men det dette her begynner å bli en meningsløs, samfunnsskadelig, helt uansvarlig finanspolitikk. Og mitt tips, altså, hvis ikke regjeringen styr, så... blir feid av banen, og så Senterpartiet også, og de kommer aldri tilbake. Nei. Det jo superinteressant da, når du sier at disse to årene har vært unødvendige. Da kan jeg nesten se liksom høygaffelen og lunsjetoget marsjere mot regjeringen utenfor her. Kan du bare utdype det litt? Hvorfor, for å forstå det, hvorfor har man valgt å gjøre som man har valgt? Jeg tror at de kom inn i regjeringsapparatet. Og så husk at det en gjeng glade idealister, og det historien viser er at idealister må styres med en stram hånd, eller så blir det bare rot, ikke sant? Det mye enklere med høyre folk. Høyre folk er interessert i penger, ikke sant? Så det jo bare det går i. Høyre og Fremskrittspartifolk skal ha cash. Akkurat store idealer. Men når du samler sammen alle idealister, og så skal du ned i Gaza, og så skal du til Afghanistan, og så skal du bygge broer og sprenge ut våtmarksområder over en lav sko, ikke sant? Så blir det bare rot hvis ikke du har en sterk hånd. Så et problem her er faktisk at det er ingen sterk leder nå for denne regjeringen som klarer å prioritere. Og litt overordnet da, så ikke sant? Vi har jo ufattelig mange ekstremt dyktige lobbyister. Og hvis ikke du klarer å si nei, så blir du overrumplet, og du blir liggende og betaler for alt mulig rart. Så i misforstand så har de druknet litt da, i byråkratiet, og liksom i lobbyistmiljøet, og alle de gode sakene, og så videre. Og det jo dypt tragisk, for det går utover, det jo selvfølgelig folks kjøpekraft. Men det høres, ikke sant? Så husholdningens inntekter rundt 2000 milliarder, skal du løfte det, koster det 20 milliarder. Og så liksom 1 prosentpoeng, 20 milliarder. Og hvis du gir noen 100 millioner der og 100 millioner der, så tenker du ikke at det betyr så mye, men plutselig er beløpet blitt 20, 40 og 60, 80 milliarder, og da går jo de der, da får husholdningen veldig dårlig økonomi. Ja, sant. Men det jo et prinsipp at sentralbanken og Ida Wolden Bakke skal på en måte, de skal jo på holde på for seg selv, uten noen styring eller kontroll fra... Ja, men, hvis de hadde bare hevet rentefradraget da, hver gang Ida hevet renta, kan man ikke da argumentere for at den, altså, den har ikke noe verktøy lenger på en måte? Nei, altså, men i en viss forstand kan heve renta så mye du vil, og så kan man heve rentefradraget så mye man vil. Og det vil du da antagelig få, da er en veldig sterk kronekurs, som da vil bringe inflasjonen ned. Men ikke sant, det var jo også veldig sånn misforstått hele den nære greia om at det var han gjennom en boble og konsumenten var uansvarlig før dette skjedde. Det var ikke sånn i det hele tatt. Vi fikk en krig og en pandemi, men før det, husholdningen hadde veldig høy sparerat i 2020. Vi hadde veldig med ro, ikke noe jappetid, ingenting, veldig drulig, og så plutselig ble rammet av masse rentehevinger. Så den økonomiske politikken har vært helt feil, altså helt uansvarlig. Hvorfor gjør det? Det er jo ikke en genial løsning da, heve rentefradrag, og så går krona opp, og så er vi ferdig. Ja, ja. Og vi har råd til det. Ja. Så greia er nå, ikke sant, at vi har en regel for bruk av disse oljepengene på 3% av hovedstolen. Mm. Og det er egentlig den overordnede regel for den økonomiske styringen av Norge. Det er våre ressurser, det kan vi ta i bruk. Og hvis vi tar i bruk mindre,
så bare legger vi enda mer til liksom det store lasset til fremtidige generasjoner. Og det har vi valgt å gjøre. Så i år bruker vi cirka 400 milliarder kroner, kunne bruke 460. Men til neste år du, så har du en ramme på å bruke cirka 500-550 milliarder. Opp 100. I det kan du få plass til både kutt av fjerning av matmoms, serveringsmoms, gi noen penger til bøndene, heve rentefradraget, alt det greiene kan du få til, hvis du vil. Og allikevel kan det være innenfor den konservative handlingsregelen for bruk av oljepenger. Nå kommer det uunngåelige spørsmål, men du jobber jo i Eika. Ja. Og nå vet ikke jeg hvordan det er i Eika, men det rapporteres jo om rekordutbytter i disse bankene. Kunne dere ikke bare tatt det litt piano med den rentehevingen deres? Og tatt litt mindre utbytt? Tjent litt mindre penger? Nå er det jo sånn, vi har 50 eierbanker som eier meg. Det er ikke jeg som, vi er ikke noen organisasjon som eier disse bankene. Og konkurransehensyn så kan vi ikke på noe tidspunkt gi råd om dette. Hva banker bør gjøre om med rentesine. Men jeg var invitert til den der debatten med Fredrik Solvang om renter, ja. Og jeg strittet veldig mot der hadde jeg rett og slett ikke lyst til å være, for jeg synes debatten veldig usaklig. Det som greia at bankene har blitt pålagt å ha mye mer egenkapital nå, i dag enn før. Og det har vi bygd opp. Avkastningen av den egenkapitalen er direkte avhengig av Norges Banks rente. Ikke sant? Så når rente var null, så får vi nesten ingenting på den egenkapitalen, og når rente er 5%, så får vi plutselig 5% på den gigantiske egenkapitalen. Og det hovedforklaringen på at bankene tjener så mye. Det ikke høyere marginer på boliglån, og det ikke høyere marginer på gode krediter i næringslivet. Det faktisk litt sånn der conundrum, altså en slags sånn gåte, hvorfor i all verden er marginene for, kreditmarginene så lave som de er for næringslivet. For boliglån skjønner jeg det veldig godt, fordi det nesten ikke tapt der. Nei. Men det også veldig lave marginer for mye av næringslivet. Det som veldig utsatt, det liksom deres gjeng da. Eiendomsselskap og eiendomsutviklere, spenstige entreprenører. Den gjengen der, de må du ta med ildtang på. Og da, utfordringen der er ikke bare at du kan få tap, men det så vanskelig å rydde opp i. Så hvis det forretningslokal som dette vi i nå går over ende, så er det en profesjonell kjøper der. Hvis en blokk halvferdig, så står du der med lokalpressen, pensjonister som har kjøpt blokkleiligheter, håndverkere som skal ha penger, og alle peker på deg, og vi har sparebanken skal stille opp. Så det mye mer, også litt sånn hygiene, og det er veldig, og hvis du skal ta over halvferdig bygg, ikke sant, det 5 års byggegarantier, du skal sitte i 5 år som banksjef uten noe peiling på, vet ikke, bakfrem på en hammer, og skal ta imot klager på nybygget. Så det er veldig... Det har jeg advart banksjefer om i alle år, at det ikke glem penger, altså. Men det, du vil ikke ha den skjebnen. Og overta et sånn halvferdig boligbygg. Men det føler jeg jo egentlig et underkommunisert poeng kanskje fra bankene, at det handler jo ikke om at vi skviser deg, kjære boliglånskunde. Det handler om at vi har blitt pålagt å ha så mye penger på bok, og vi får høy rente vi også. Ja, så typisk, vi har jo de fleste bankene våre har nå 20% egenkapital. Ikke i hvert fall mange av dem, særlig mindre, har veldig mye egenkapital. Og det klart at nå får du plutselig 5% på de pengene. Ja, ikke sant? Ja. Ja. Og så tenker jeg på, det kan jo godt hende jeg kommunisert, men det gikk like mange klikk på VG som den der utbyttefesten artiklene gjør. Ja, der er det bra trykk. Men, og når det er sagt, så er jo disse her fagforeningsavtalene er jo, de er så gode at for eksempel Handelsbanken i Sverige vurderer å gå ut av Norge. Ja, fordi de har gapt for høyt. Nettopp. De har lovet kundene for mye. Ja.
Vi må litt innom boligmarkedet da, for nå ble det nevnt en boligblokk her. Og det må vi. Og vi kan ta en vandring i boligmarkedene. For du har jo skrevet, du er forfatter også, som vi har vært innom, og har skrevet en bok, en selvboliggrafi. Hva handler den om? Jo, altså det var jo å skrive om boligmarkeder og boligmiljøer og boligutvikling og regionutvikling. Og så hvordan skal man lage en vri på det? En rød tråd. Mm. Og da satte jeg inn boliger som har betydd mye for meg. Så det er egentlig en litt sånn der triks da, for å få leseren med. Mm. Jeg blir så glad når folk leser den boka, fordi det er mest personlig boka jeg har laget, eller mest personlig noen som har gjort. Og traff en som hadde lest den to ganger, og da ble jeg i håp å gå i bakken. Så det gir meg ære hvis dere leser den. Skal jeg gjøre. Og poenget da, det er jo egentlig å se hvor viktig boliger er for oss alle. Og spesielt boliger du blir glad i, og som gjør inntrykk på deg. Så danskene har gjort en undersøkelse på det, og det er cirka en fjerdedel av danske befolkningen har blitt boligforelsket. Og hva vil det si? Jo, de har gått inn i en bolig, og så klapper i hjertet, og de begynner å bli svett i hånda, akkurat som de, første gang du liksom traff den dama, og ble stormforelsket der og da. Og det er lite, alle sier liksom, åh, det er så håpløst, folk går inn i en bolig, og så kjøper inn liksom, uten å tenke seg om. Men det er jo litt det går i da, at du har lyst til å, en bolig skal være der liksom halve livet ditt, ikke sant, 12 timer om dagen. Det er utrolig viktig. Og det er så deilig å være en bolig du er glad i, fremfor bare å være en sånn bomaskin. Det har jeg sagt i alle år, bolig er følelser. Det er ikke bare tall og tilstandsrapporter og statistikk og grader og så, og det høres ut som en sånn der type lureri, og man har varme boller og kakao på visning og sånn. Men det er jo litt det samme som når du er på disco, så er gutta streita seg opp, og damene dåla seg opp, og ikke sant? Du skal prøve å være, du skal få noe engasjement der. Så jeg tror det er, og så er jo sånn at det er veldig tragisk nå at boligbyggingen stuper på lang sikt, fordi det blir for få boliger og høy husleievekst, så det tror jeg alle er veldig obs på nå. Vi har mast om det i tid og utid i alt jeg skriver. Men den effekten du ikke tenker på, det er, hvem er det som kjøper disse her leilighetene med en sånn terrasse? Det er jo folk på slutten av livet, eller sånn som meg, nå er jeg 60, ikke sant? Jeg er liksom på hver år i den fasen. Men hvis ikke de kjøper de der terrasseleilighetene, så er det selvfølgelig, så blir ikke de terrasseleilighetene bygget, eller så går det kunk, og så blir det så annenhåndsmarkedet. Men den viktigste effekten, det er at nå er det tusenvis av gamle eneboliger som pensjonistene er støkk i. De får ikke den videre til neste generasjon. Og jeg tror det her er en viktig drivkraft i hvorfor vi kommer til å få veldig stramme, stramme boligmarkeder i sentrale strøk med veldig høy prisvekst. Det er fordi at pensjonister er støkk, og de kommer seg ikke ut, og da blir det lite til salgs. Nettopp, og særlig kanskje da på eneboliger og familieboliger, tenker du? Ja, det er den effekten der av at pensjonistene blir sittende. Da kommer ikke de greiene til salgs. Og den tenker ikke folk på. Hva synes du om boligpolitikken da, de siste årene? Men vi har jo ingen boligpolitikk. Nei, bra. Det får bli hva det blir. Men det er jo ikke sant, det er den du ser også som veldig typisk i Norge. Da var jo nå på nyheten en 28-åring som en megler pumpa full 280 millioner av leiligheter til og i løpet av gårde, og nå er han 28-åringen kunk. Og det er jo ikke et tegn på et velfungerende, sunt, langsiktig marked. Nei. Jeg klandrer ikke han begler, jeg klandrer liksom systemet, at ikke vi tenker litt mer langsiktig på det. Jeg blir liksom slått ut, ikke sant? Så jeg treffer disse folk fra Rødt og SV og sånn, så de klager, og det er så høye boligpriser og sånn. Nei, det er ikke det, for det lønner seg ikke å bygge. Og det vil ikke bli bygget, vi må ha husregulering. Ja, men da blir det bare enda færre boliger til leie, da.
Og så til slutt så sier jeg, ja, men dere har jo 16 000 milliarder på bok, kan du ikke bare kjøpe ut de der 3 000 greiene som under oppføring nå, som ikke solgt, som holder på å gå kunk? Ikke sant? Men det vil de heller ikke. Vi står på gata hytte med nevene, og det bare så trist, altså. Det helt tatt, altså, problemet med idealister, og hvorfor de trenger en sterk leder, at du må faktisk ha gjennomføringsevne. Du må faktisk få til ting. Du kan ikke ha verdens flotteste mennesker med de beste ideer og de frommeste ønsker for fred og frihet. Du må få folk til å gjøre ting. Altså. Og det savner vi veldig nå i boligpolitikken, ikke sant? For dramatisk mangel på nye boliger. Gamle blir støkk, så vi får da dramatisk mangel på hva vi kan kalle drømmeboliger for den neste generasjon. Og dette helt unødvendig, for Norge et utrolig rikt land, og vi blir aldri, og veksten i våre inntekter, veksten i vår velstand har aldri vært større enn i 2024s første uker. Men det veldig, jeg synes akkurat den stansen i nybygg og nyboliger, det ingen som uenig, jeg har aldri hørt noen være uenig i på en måte det som pågår nå, men det skjer fortsatt veldig lite med det. Hvorfor det ikke noe action på det området? Jeg vet ikke. Det veldig interessant. Jeg får første gang i mitt liv, jeg holder på 30 år, så skal jeg tale på et landsmøte. Jeg skal tale på Fremskrittspartiets landsmøte. Ja. Vi ser hva de sier. Er du velkommen der, da? Jeg synes det ganske hyggelig av dem, ja. Nå vil jo veldig mange Fremskrittspartifolk si at de frafallende Arbeiderpartivelgere, så det litt... det bare venner man tror. Jo, men det jo det, ikke sant? Igjen, altså, jeg tror de rødgrønne må bli... De må gi folk en bedre materiell hverdag. Hvis ikke de gjør det, så det game over. Og de har veldig dårlig tid på seg. Ja. Og da et sånt tiltak, det bare kjøpe ut hele, hva vi kaller høyre siden av boligmarkedets nybygg. Altså bare kjøp dem. Det jo ikke det piss i hav i forhold til oljefondet. Gjør noe. Ja, du har Hans Andreas Limi her i podden. Ja. Han var jo kjempekar, og de har jo mange fine konkrete løsninger, da. Ja, ja. Jeg, også, så. Absolutt. Vi skal gå inn for landing her. Men helt på tampen, noe dere sjeføkonomer driver mye med er jo å spå i fremtiden. Hvordan kommer dette til å gå med lønnsoppgjør og renta? Og boligmarkedet, da. Og boligmarkedet. Nei, som sagt, altså, jeg synes ikke det så veldig interessant disse årlige prognosene. Jeg har nå på mine regner 12% desember over desember, fordi det var så stort svai fra i fjor på slutten av året inn i år, så vil snittprisen være 4,5% høyere. Og det holder ikke engang tritt med nybyggprisen. Grunnen av inflasjonen og... Ja, så jeg er by far and away den mest optimistiske prognosemakeren, men det ikke noe veldig heroisk. Altså. Nei, og så i årene som kommer så tror jeg faktisk jeg ville lagt til grunn 5% prisvekst, at det boliger, hvis vi klarer å håndtere det, da, det nok en gang, vi må ikke ta helt av, vi har alt for mye penger, historien jo sånn at når folk har alt for mye penger så gjør det mye dumt, vi skal være litt disiplinert nå, så skal boligprisen gjøre sånn som det de har gjort, og stige med cirka 5% i året. Så gi litt blaffen i hvordan prisene i år, men bare tenk at i løpet av cirka 14 år, så dobler verdien på boligen seg. Og da det viktig å gjøre to ting, kjære boligeier, at du ikke har for mye lån, og at du klarer å sitte i ro. En av de litt sånn store problemene folk har, at de hopper og spretter fra den ene boligen til den andre. Og det andre at de blir kastet ut, for eksempel mister jobben eller et eller annet sånt der, og så mister de boligen og så videre. Skilsmisser kan man ikke gardere seg mot. Men stort sett så er det sånn at prøv å være langsiktig. Kjøp gjerne en bolig du har litt følelse for det er mer sannsynlig at du blir boende der enn om det bare liksom en godt kjøp. Og så ha det i mente at det spiller ikke så stor rolle om det 10% i år eller noe sånt, fordi vi on track for 5% analysert prisvekst på boliger i overskuelig fremtid. For Eiendom Norge og flere til, ser jeg for seg en ganske heftig prisvekst om bare noen få år, på grunn av denne manglende byggingen vi har akkurat nå. Da. Ja, og det kanskje det vi har nå. Og selv om jeg var mest optimistisk, så har faktisk markedet vært sterkere i år enn jeg hadde trodd. Så
Og det kanskje noe folk har sett da. Vi må kjøpe nå, for det blir jo ikke lettere å få kjøpt i årene som kommer. Så man har liksom forskuttert liksom den utviklingen som alle snakker om. Og til slutt, renta da? Nei, det, så Norges Bank har vel gått ganske langt i å love seg at den ikke går opp. Men jeg tror det drøyer med rentekutt. Så er det klart at jo mer penger politikerne bruker i et desperat forsøk på å bli gjenvalgt, jo mindre renteøkninger får vi. Så jeg er redd folk blir skuffet over renteutviklingen i forhold til de største optimister. Da. Min gode venn og en briljant økonom, Frank Hyllum i Danske Bank, har 8 rentekutt. Og det hadde ikke jeg satt penger på. Vi koster fingrene da, gjør vi ikke det? Ja. Vi gjør det. Dere må få han inn hit, vet du, så jeg blir gutten, for jeg tilhører en litt mer begeistret. Nei, vet du hva? Dette traff meg rett i hjertet. Nå blir det, jeg skal utforske Eika ja, nå. Ja. Hører du det? Det er med! Ja, ja. Skal det med, forsørt seg. Takk. Jan Ludvig Andreasen, det har vært en stor glede og ære å ha deg her i dag. Det har vært en ære å få lov å delta. Tusen takk. Hjertelig takk for i dag. Ha det. Ha det bra.